Ærede dirigenter, landsmøte. Jeg kommer fra Stange. Stange er en bygd der du, som grenser til Mjøsa på ene sida, med jord, jordbruk og skogbruk. Der arbeider vi, og der bor vi. I Stange så har vi etter hvert fått god erfaring med utbygging, vegutbygging. I snart 20 år så har vi bygd, så har vi bygd veg i bygda vår. Det gjør at vi nå har sett konsekvenser til å leve med bompenger, og vi ser nå hvordan det vil bli i, med bompenger som kommer fra Hamar, eller fra Stange og til Mjøsbrua. Det har gjort noe med bygda vår. Det sikreste vårtegnet i Stange har nå vært til lukta av nylagt asfalt. Og det er godt å kunne si at nå i 2019 så er vegen ferdig i Stange fra Kolemoen og til Hamar grense. Det kan vi takke Nye Veier for, som nå bygger veg raskere, bedre og billigere enn noen gang før. Den strekningen fra Kolemoen og til Mjøsbrua er 43 kilometer. Hele 20% billigere har Nye Veier klart å bygge den. Men bomma er et skår i gleden. For det vi ser i Stange nå, er at de nye veiene som har vært bygd, de skaper nye arbeidsplasser, husprisene går opp, og reisetida til nye arbeidsområder er kraftig redusert. Vi mener at framtidas arbeidsplasser skal betale framtidas pensjoner. Vi vil derfor ta penger fra statens pensjon eller Norsk pensjonsfond utland og putte dem inn i Norsk pensjonsfond innland, som skal være veien vi skal kunne transportere varen vi produserer på jorda vår og i skogen vår på. I Stange så lever vi av jord og skog. Nå som vi blir innlandet, så får vi en ny region på Toten, der industrien preger. Det er næringsmiddelindustri som tar potetene våre og gjør dem om til potetgull. Det er industri som gjør om skogen vår til plater. Og dette må transporteres ut på nye, sikre veier. Derfor mener vi at også den delen av landet skal få en bedre vei. Og vi ønsker at Riksveg 4 fra Sinsen og til Biri skal oppgraderes, og at Nye Veier skal få den jobben å lage en sikker, trygg, effektiv vei fra innlandet og ut til de store markedene. Takk.